Froggy Jump er et av spillene som prøver å henge seg på popularitetsbølgen til Doodle Jump, hvor målet er å komme høyest mulig for å oppnå høyest poengsum. Spillet går i hovedsak ut på å få den grønne frosken til å treffe plattformene, slik at den kan sprette videre opp. Frosken kan i tillegg plukke opp ulike ting for å hjelpe han. Det er sopper som spretter ekstra høyt på, ballonger som tar han høyere, flammer han kan tenne på fiser med, og raketter han kan samle opp som kan brukes når han ønsker det. På vei oppover er det også selvsagt ting som står i veien, som figurer som hindrer frosken i å hoppe forbi deg. Disse kan derimot stonges vekk dersom man har plukket opp en bytte til å ha på hovedet. Det er også plattformer som ikke tåler frosken, som man detter rett igjennom, og plattformer som kun tåler ett hopp og deretter forsvinner. Noen ganger kan en derimot se en diamant liggende på en av plattformene. Disse diamantene kan en bruke til å kjøpe ulike ting til å kle på frosken med, eller bedre sjansene for å få en bedre poengsum. Ved å gå til butikken kan en kjøpe ulike påkledninger som nisselua, afrosveis, solbrille, ballettkjole og museflette. Det er også mulig å kjøpe ting som gir spillet enklere, som for eksempel plass til flere raketter når en starter, magnet som suger til seg ting en kan plukke opp, og sikkerhetsskjold. Det er også mulig å kjøpe diamanter for ekte penger. I tillegg til å være tildelt diamanter, fjerne og kjøp reklamen som blir vist nederst på skjermen når en spiller. En kan dermed kjøpe seg til høye poengsummer, og de som er villige til å bruke penger kan lett komme seg høyt på listene. Froggy Jump er også koblet opp med Open Faint, noe som gjør at du enkelt kan dele og sammenligne poengsummen du oppnår med venner på Twitter og Facebook. Topplisten er også selvsagt på nettet, slik at den kan måle seg mot de beste i verden. Froggy Jump er et spill som underholder og er på en måte en slags gratis versjon av Doodle Jump. Problemet med spillet er at de som er villige til å bruke penger på spillet, kan kjøpe seg til gode poengsummer på grunn av hjelpemidler de kan kjøpe i butikken. Spillet er likevel ganske underholdende dersom man har venner å måle seg mot. Froggy Jump får 3,5 ut av 5. Dette var en video for itelefonen.no, din kilde til norske app-anmeldelser.